Det som gøy at til og med gutta våre her, de ringer oss når de ute og brøyter og forteller hvor fornøyde de med utstyret vi har kjøpt nå, både ny G-serien og Holms-skjæra. Og de ønsker å kjøre mer, og de lurer på om de slåss om å få kjørt, og det har ikke vært før. Jeg heter Jørgen Svindal, vi driver Romerike Snø og Grønt. Vi startet i 2006. Vi kjører kommunalbrøyting, borettslag og en del næring. Vi til sammen 7 maskiner som ute og kjører hver gang det snør. På hvert snøfall så produserer vi ca. 165 timer. Holms har mange fordeler i forhold til angrepsvinkel og i forhold til kasteegenskapene. Så valget falt naturlig på Holms for vår del. Kjørekomforten i traktoren og hytta generelt har lavt støynivå. Det enkelt å sitte der og betjene både skjær og fres. Skjæra har jo justering innifra i forhold til at vi kjører hver ving, og det enkelt når vi passerer innkjøringen og alt dette her. I tillegg så har jo alle skjæra utstyrt med supersving, som gjør at du kan snu hele bladet på samtidig. Og det gjør jo også til at det å rydde kryss og alt er raskere og mer effektivt. Du merker nesten ikke at den går i bakken, og uansett om du har et kom eller en dump eller en tælagiv, så følger den terrenget helt suverent. Du kan kjøre både fort og sakte, men den kaster like bra uansett. Det viktigste for oss at utstyr og maskiner må virke når vi trenger det. Vi kan ikke vente. Når det snør, så snør det. Og da er det avhengig av traktorer og et serviceapparat som virker til enhver tid.